Da skal jeg en tur til Bergen igjen, eller Askøy da, som noen av dere poengterte ut. Det er sånn at han som eier denne kanalen her med meg, han har fått seg en ny bil, og det er jo selvfølgelig en Bende det også. Det blir veldig spennende å se på den, og siden jeg hadde spart opp litt fri fra jobben, så tok jeg denne uka her, og da skal jeg kjøre til Askøy for å se på den. Da tenkte jeg at dere kunne være med, så følg med videre. Og husk å trykke sub og like-knappen. Så skal vi kjøre 6,5 timer, tar jeg. Den er 10:30. Jeg kan nå kjøre 760 kilometer. Den andre bilen her kan være veldig økonomisk effektiv hvis den vil. Og nå kjører den jo på 0,97, nesten literen på mila, noe jeg forventet med dette småkjøringene. Så let us see, jeg holder dere oppdatert. Ja, jeg endte opp med å fylle full tank, så da har jeg 963 kilometer igjen. Da får vi se. Da har jeg kommet meg til Eidfjord. Fantastisk fint sted. Jeg har faktisk sovet på et hotell der. Det var helt magisk, med svære fjellet rundt her. X5-en klarer seg meget bra. Vi ser. Går den på 0,92, brukte en kvart tank, og kan kjøre 823 kilometer igjen. Så da er jeg fremme om cirka 3 timer. Yes, da har jeg kommet meg til Askøy, og her er den. Det er en G20. 2020-modell. Dette her blir jo ikke noe review, blir bare en kikke overlook her. Og det kommer jo fra en 1-serie, en E81 2010-mod, så dette her blir jo litt andre boller da. Det er utrolig kul med full blacked out grill med full shadowline, M-Sport, tøffe vinterfelger. Dette her er jo en 330, så den har vel 292 hester. B48-motor, hjelp av en hybridbatteri på Jäger i Bergen. Og veldig, veldig stilig sånne LED-lys her også. Så det kommer vel et fullt review av denne etter hvert på kanalen når jeg har litt bedre tid. Jeg har aldri kjørt en G20 før, men det er veldig like seter som var i i4-en min, som er en G26. Bare at her har du da en slags Alcantara i midten, og det er jo veldig pen innvendig. Og det er jo stor forskjell å ha gått fra X5-en til å sitte i denne. Det blir en helt annen vibe. Det blir en del mindre, men setene gripper deg jo mer. Og denne her ligger litt bedre i svingene oppe. X5-en oppe kjører utenfor dagene di. Og så har den jo ambient lighting i lilla. Veldig glad i det. Og dette her er vel Android, nei ikke Android, men iDrive 7. Og iDrive 8 er jo den der med lange skjermen på 4-serien. Og jeg har vel iDrive 4. Her har du da paddle gearing og save. Noe som på en hybrid da. Så du kan kjøre full elektrisk hybrid eller sportsmodus. En slags sånn karbon her. Imitert karbon. Og det var en god del bedre plass å sitte bak i her enn det var i 4-serien. På grunn av at dette er jo en sedan og ikke en kup. Det er veldig moro å ta en titt på denne her. Nå skal vi se om jeg får kjørt den litt da. Og jeg liker veldig godt designet på altså Preface G20. Da du får den lille notchen inn her. Sånn som fra E46. På faceliften så mister den jo den, og det synes jeg er litt trist. Men en veldig, veldig kul bil. Full svart out. Kanskje etter hvert at den skaffer seg svarte felger, han ikke ser. Men jeg tror han er meget fornøyd. Da skal jeg da kjøre hjem igjen dagen etter. Med litt kort opphold. Men i hvert fall fått pakka bilen. Og redo for 6,5 timer i bil. Og det skal bli moro som alltid. Det regner jo, for det er jo Askøy, Bergen. Så yes. Det ble sykt skitten etter kjøringen. Så da må vi på en vask. Da er vi tilbake i Kongsberg. Dette er dagen etter. Men jeg kan da kjøre 240 kilometer igjen på tanken. Den er litt under kvart. Så nå skal jeg da fylle. Og så skal vi se hvor mye penger det koster å kjøre tur-retur Bergen med en X5 M50D. Det gikk jo veldig bra. Merket at jeg var ganske sliten på dag nummer to. Da hadde jeg da kjørt 6,5 timer på tirsdagen, og så 6,5 timer igjen i går da. Men jeg merker mye bedre for både rygg og rumpe og alt mulig i disse komfortsettene her, altså. Men jeg fikk også testkjøre G20-en. Og fantastisk god bil det er å kjøre også. Og den går jo 0-100 på cirka 6 sekunder, men denne her er 0-100 på 5,2-5,3. Men det som er med når det er hybrid, vet du, så føles det nesten spreker ut. Selv om lyden var litt mindre når jeg kjørte den. Akkurat det var litt skuffende, for jeg husker at den var ganske fin i min F30. Så det mangler jo litt der da. Jeg hadde jo til og med ned vinduene oppi 6000 omregninger, og fortsatt så hørte jeg ikke så godt motoren.
Men det er vel fordi det er såpass ny bil, men det er veldig gøy å kjøre. Skulle gjerne filme litt når jeg kjørte den også, men det får vi ta til en annen gang. Det begynte å bli ganske mørkt og regnet opp. Så det var en veldig god bil å kjøre. Men hvis jeg skulle valgt hvem av disse jeg ville kjørt hjem med, så er jeg nok den her. Litt bedre på langtur vil jeg tippe. Men så er det enda et nytt problem da, som har dukket opp på denne bilen. Det stopper jo aldri. Det er når jeg skal rygge, og jeg skal svinge, så hører jeg en sånn vild lyd når jeg har full sving. Så jeg tenker at det kanskje har noe med servopumpa å gjøre, eller et eller annet. Det er i hvert fall ikke en god lyd. Hvertfall når jeg er i garasjer og i parkeringskjeller og sånn, så er det en vanvittig joming i veggene. Så det var fullt av folk som så på meg når jeg skulle rygge her i går. Og hvorfor kjører du i 20 i 50? Ok, 17,50 for literen. Det godkjenner jeg. Dette er billigst CD Kongsberg, hvis du lurte. Hva skal vi se da? Jeg har ikke kjørt noe annet enn til og fra Bergen, så dette her blir jo veldig sånn... Hvor mye koster det å kjøre tur rett ut Bergen med denne? Sånn! 65 liter, 1143 kroner, kom det på. Det er ikke så gærlig, hvis du tenker at du må ha bom i tillegg da. Par hundre i hvert fall i bom, så kanskje rundt 1400 da. For å kjøre tur rett ut Bergen med en XM M50. Jeg synes ikke det er så verst egentlig. Jeg har jo en svær SUV på 2,2 tonn, 2,3 med meg opp igjen. Så jeg forventet nesten verre. Og da har jeg da kjørt, ja, nærmere 800 kilometer. Sånn ish. Og da fylte jeg jo 65 liter da. Så da kjører jeg den på litt under literen. Rundt sånn 0,8 ish. Som er real time value. Altså nå kan jeg kjøre 1151 kilometer faktisk. 0,86 enten opp. Og nå er bilen så forferdelig skitten. Så nå tenkte jeg at jeg skulle gjøre en liten tur opp og vaske den. Jeg vasker den da på glittra. Altså, den er nesten mer nede enn den oppe. Men jeg har jo da abonnement på den da. Veldig grei å bare ta en liten børstløs vask der. Det var ikke noe snø på vei til Bergen over Hardangervidda. Litt snø på Hardangervidda fra faktisk. Bittelitt. Så jeg fikk ikke testet akkurat vinterdekka mine, men det gjør heller ingenting. Men det med den servopumpa, hvis det er servopumpa da, kan det også være en slags reim som gviner. Men det er liksom akkurat på siste hakket når jeg snur rattet. Men så skjer det ikke hver gang heller, men det er ofte når jeg rygger og svinger bak venstre da, at jeg har full styr på venstre. Da kommer lyden. Så når jeg da har fått satt opp tripoden bak her da, så blir dere med på en liten kjøretur siden den ble så kort til Bergen. Jeg er begrenset hvor lenge jeg orker å liksom styre og stelle med kamera og tripod og alt mulig når man kjører så langt og styrer med trafikk og folk og alt mulig. Og jeg filmer alt på telefonen min. Jeg har ikke fått noe dedikert kamera til dette enda. Men nå ser det som at jeg har fått en liten setup bak her med setebelt og tripod. Kanskje ikke lureste tidspunktet å dra ut for å vaske bilen på. Den er 4:05. Faktisk 14 varmegrader da. 23. oktober. Jeg tror jeg må bytte sted å vaske bilen på, for jeg kan ikke drive og stå i den sekunden her hver gang på andre siden av byen. Oi, litt av bremselys bak på den 5-serien som ikke funket. Det er litt ugunstig plassering av denne vaskematten da. Den er på toppen her, på Kongsberg-toppen. Da, nå er det ledig her også. Sånn. Alt er oppe der, så tar vi igjen dem. Da satser vi på at den blir litt renere. Fin og blank nå. Ja, vi ser det. Som vanlig klarer ikke helt å tørke bra, men ellers er jeg nøgd. Tusen hjertelig takk for at dere så på denne der. Likte dere at jeg da hadde kamera i bakgrunnen, og dere så jeg kjørte litt. Som dere også kanskje har lagt merke til, er at jeg bruker et annet type program, Premiere Pro, som gjør at det blir litt bedre kvalitet, og jeg legger jo på tekst. Og jeg som gammel mann snart 30, liker sånt med tekst, så gjerne si hva dere synes i kommentarfeltet. Også selvfølgelig like, subscribe, alt det der. Så sees vi i neste video.